Hallo, velkommen tilbake til det som ifølge mine beregninger er episode 9 av Magi for nybegynnere. Serien hvor jeg løper rundt i det som egentlig er Antonias magiske verden. Som hun har gjort om til en multiplayer-server. Jeg tror det er en stund siden jeg har gjort det her klart. Det her er en multiplayer-server som min gode venn Antonia driver. Det er hun som bestemmer, og det er hennes server og alt sånt. Jeg har ingenting jeg skulle ha sagt her, som er litt uvant for meg. Jeg pleier å være den som har satt opp serverne selv, men dette her er Antonia sin. I dag så skal vi endelig slåss mot Enderdragen, og jeg har holdt på i det siste med å skaffe meg nok diamanter til å lage en rustning. Så nå trenger jeg en hjelm, og jeg trenger en chestpiece, og jeg trenger bukser. Sånn, og jeg har 11 diamanter til overs. Det er gode nyheter, for jeg har slitt ut den Efficiency 4 pickaxen som jeg fikk laget. Men jeg har også klart å lage en Fortune 3 Efficiency 4 pickaxe. Den tar vi og gjemmer unna, tror jeg. Så har vi en litt sliten jernpickaxe med oss. Sånn, så tar vi på oss. Ups, hva gjorde jeg nå? Hvor, what? Hva var der, og hvor ble det av? Hva, hæ? Jeg shift-klikket noe her. Vent da. Var det cobblestone? Var det et? Ok, jeg er ikke sikker på hva jeg bommet på der. Det kan ikke ha vært noe viktig. I hvert fall. Jeg er bare level 20. Og jeg har ikke så mange effektive måter. Jeg laget meg et enchanting table her nede. Jeg har ikke veldig mange effektive måter å skaffe meg XP på. Men det har Antonia. Så det aller første jeg skal gjøre nå, før vi drar for å drepe dragen, så må jeg få enchant av utstyret mitt. Du er ikke fryktelig effektiv, altså. 3 vete? Ja, ja, ok. Jeg trenger å enchante ting, så jeg må finne en XP-farmen til Antonia, så da møtes vi der borte. Der, jeg trodde hun var AFK eller noe sånt nå. Da er vi fremme, og her er nye ting å scanne. Kom an, Netherwart. Whee! Så derfor har jeg ikke scannet. De har jeg scannet. Glowstone. Nothing can be learned from this. Ok. Wow, what? Åh! Oh. Oi, ja, se her! Nå får jeg litt utstyr som Antonia har gjort klart til meg. Jeg får en Bow of Bone. Power 4, Unbreaking 3, Infinity 1. Og jeg fikk Earth Arrows, som jeg ikke er helt sikker. Det går sikkert sammen med den der. Sword of the Zephyr, som må enchantes. Åja! Vi kan bruke den for å fly. Skal vi se. Ja, den er fin, og hvis du begynner å falle ut for kanten av noe, så skal det gå an å bruke den for å komme seg ut igjen. Men, kom jeg meg opp. Ja, meget praktisk. Nydelig. Nei. Skal vi se, så nå må jeg ned her. Ja, se her, jeg husker ting. Her ned sånn. Så skal jeg prøve å huske å lukke igjen etter meg altså. Et eller annet sted her nede, så er XP-farmen hennes. Tror det er den veien her, det vil si, hva er det gjennom her, har man tro? Jeg tror det er den veien her. Så jeg stikker bortover, og så håper jeg at det var riktig vei. Ok. Det viser seg, Antonia har noen bokhyller her, som jeg egentlig la merke til da jeg kom inn. Forresten. Bing! Oi, tøft! I de bokhyllene så står det en del hømme bøker. Efficiency, protection, sharpness, efficiency, power 4, protection, så er det for eksempel protection 3. Så hvis jeg tar ut en sånn, og så tar jeg 1. Hadde vi mer protection 1 her? Der ja, 1. 2 sånne blir til 2, så trenger jeg 2 til. Så får jeg 3, og så har jeg plutselig protection 4. Sånn.
Sånn. Så hvis jeg nå går bort, går bort hit og kombinerer disse to først, protection 2, og så disse, protection 2, så, wow, hva var det? Protection 3 og protection 4. Sånn, da kan jeg putte den på chestpisen min. Oi, da må jeg gjøre det her. Boop, boop. Skal jeg kalle noe? Nei, det vil ikke. Protection 4, chest piece. Så da var den unnagjort med en gang, uten at jeg trengte å gå opp til level 30 en gang. Men oi, det var akkurat så mye levels jeg hadde. Så skal jeg vise, for å samle XP så er det mest effektivt å gå til et rom her oppe. Jeg tror jeg viste den i en episode 2 eller noe sånt nå. Sånn. Vi har fått en stol å sitte på. Sånn, nå kan vi sitte her og vente på at det skal spåne, jeg tror... Ja, jeg skal ikke hogge ned veggen her i tilfellet av feil. Ja, vi hører edderkopper her. Det er en edderkopp-spawner bak der, sånn. Så sitter man her. Sånn, sitter i dette her koselige, rolige, stille rommet. Og venter på at det skal spåne masse edderkopper. Og så er det en liten golem der nede som passer på at jeg får XP. Sånn, straks tilbake. Ok, jeg sitter her og samler XP, og nå er Antonio på besøk og gir meg diverse stash. Oi, 34 gullmynter. Takk. Fire resistance potion, ja vel. En smaragd, en gullbar. Jeg vet ikke helt hvorfor gullet, men sikkert fint. En enderpearl. Nå for å treasure pack. Ja, riktig. Ok. Skal vi se. Da kan vi scanne de. Bling! Yes! Dette har jeg scannet før. Gulldepler har jeg ikke scannet før. Den var det mye rart på. Potion, det har jeg ikke scannet før. Sånn. Jeg prøver som regel å huske å scanne alt jeg kommer over om dagen. For jeg får sånne forskningspoeng. Sånn, nå skal vi ned. Jeg tror jeg har samlet nok XP nå til å gjøre unna den siste. Kom igjen. Jeg trenger bare ett level til. Er det mulig? Det er en edderkopp til her. Kom her. Wow, det var to. Nice. Greit. Da skal jeg enchante det sverdet her. Hva mer trenger du? Det vet jeg ikke. Jeg trenger å enchante det sverdet her. Ja. Jeg har hatt litt uflaks på enchantingene mine. Jeg fikk thorns på Boots of the Traveler. Det betyr at de kommer til å bli slitt ut fortere. Det er ikke bra. Og den er grei nok. Protection 4, Unbreaking 3 og Thorns 2, den er grei nok. Protection 4, den enchanter jeg manuelt. Og bare Protection 3 på hjelmen, så alt i alt, egentlig ikke så veldig fornøyd med... Hei, se på deg! Skal vi se. Hvordan er det her funker? Skal vi prøve å gi deg litt penger? Dette er en pech? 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 Får jeg noe tilbake, eller? Du tok gullmyntene mine, men får jeg noe tilbake? Dude! Dude. Ta den også da. Han får grønne sparkles. Ok. Nå har du fått alt gullet jeg hadde på meg, og du fikk ingenting. Jeg får ingenting tilbake. Ok. Oi, du skal ha så mye gull. Hehehehe.
Hvor mye gull skal han ha? Skal vi se. Vi kan slippe deg ut, tror jeg. Kom da. Kom, ja. Ok. Hvor blir det av tingene som havner oppi her, da? Får gjøre sånn i mellomtiden. Til jeg finner ut hvor... Er det her? Aha, ok. Der var den. Sånn. Ligger det noe spennende her oppi? Ligger mer gull? Aha! Jeg tror det er her gullet havna. Grunnen til gjerne. Ok, ah, se her ja. Du, det var ikke du som tok gullet likevel, så... Åh, oh, hei! Åh! Oh, du! Du! Dude! Dude! Åh! Oh. Ok, jeg fikk tilbake alt gullet og fikk en manabin. Åh, det var litt trist. Sånn, ja, nå tror jeg det neste som skjer er at vi, vi drar til the end. Yay! Skal vi plassere litt sånn pearls? Plassere pearls. Slutt å gå inn i meg. Pearls, pearls. Åh-åh. Det var jo som at det var faktisk alle pøls som manglet også, da. Ikke falle uti. Nei, det var derfor jeg gikk hit. Klar? Ja, jeg er klar. Må vent da. Du. Bom. Oi, ja. Ok, vi er ute på en øy, og... Det er et stykke bort til Enderøya. Så, har du støff med deg da? Jeg har ikke med meg veldig mye, og jeg har bare cobblestone. Og dragen ser meg. Ja, skal vi se. Så langt alt vel dragen er borte der, ok? Er det langt øya liksom? Ja, et stykke. Oh, no. Jeg plasserer ut... Oi, nei, jeg har 200 cobblestone. Men da var det slutt på streamen. På videoen da, ha det da. Ha det, vi ga opp. Jeg lager cobblestone ut nå. Men er det trykt på øya liksom? Eller ja, det er trykt nok på øya. Så, men Per gikk gjennom. Jeg kom til litt bort i Vi kommer til å trenge. Wow, hvorfor lager han lyd nå? Vi kommer til å trenge vardag, folkens. Nå skiter han her. Vi kommer til å trenge obsidien for å lage en trygg vei fra øya bort til... der hvor man spåner bort til der hvor dragen er. Ja. Men jeg kan prøve å løpe litt... Au! Løpe litt interference mens dere ordner det, men jeg er i... Jeg har litt problemer. Per, går det bra? Ja. Oh, shit! Damn. Ah! Oi! Jesus! Det er det jeg tenker på. Au! Au, ok. Ok! First death. Det var noenlunde forventet, men har vi nok obsidian til det her? Au! Oi, hvorfor ble det helt mørkt? Hjelp, jeg dør! Einar, skal du... Jeg har 30 obsidian til det her. Jeg holder på å lage meg, liksom. Ok. Jeg tenker at det er bedre at wizarden driver og gjør enn at folk hakker obsidian. Ja, jeg tror det her er rett og slett, jeg må bare frem og tilbake til vi har en trygg måte å komme oss ut dit i hvert fall. Jeg liker det at dere bare forlatt meg her. Forlatt det? Vi holder jo på å fikse, jo. Ok. Men kanskje litt ondann. Oi. Au, ok. I'm dead. Det var 15 obsidian som forsvant sammen med meg. No! Vi kommer til å trenge mer. Jeg legger
diamanter igjen. Au, au. Kan jeg påpeke at hvordan ligger vi an? Vi har en grei nok måte å komme oss ut til... Oi. Oh, jeg fant masse obsidian. Jeg må bare... Ned jeg har litt opp... Oi, oi. Der, ja. Oi, hei! Du fell from a high place? Jeg ble dultet av dragen, og så hadde jeg bare ett håp igjen. Så... Nå, nå kan jeg jo dø av dette her, da. Dette har jo ingen god idé. Ja, det... Hvordan kommer vi opp igjen? Oh, god! Hvordan ligger vannet min an? Den ligger ganske grei an. Jeg har 42 obsidian på meg. Rekker det? Mm. Mister byggmester. Er det meg? Da. Ja. 42 obsidian. Ja, høres ut som en god plan. Neste gang jeg dør, så tar jeg med deg, og så prøver jeg å bygge videre på brua. Ellers skal Per ta det. Ja, altså. Skal jeg gi halvparten til Per? Jo, gi halvparten til meg. Jeg kommer her. Oi, au! Jeg liker det som er minst utrustet til dette her. Jo, men det er den tingen som gjør at det gjør minst vondt for dere å dø. Dette her har tatt ganske lang tid å... Det gjør minst vondt for oss å dø. Ja, for det har tatt ganske mye effort å... Au, au, au! Ja, nei, men... Oi, her ja. Nå dør jeg. Men er det sånn at vi skal komme igjennom? Nei, ikke enda. Nei, ok. Så har du, har du det... Hei, vi har gitt alt obsidien nå. Ja, jeg bygger videre på brua bortover. Skal vi finne litt snacks, eller? Hei. Det er ikke lenge igjen. Nå er jeg nesten fremme her. Oi! Au! Ikke dette ut av Void. Jeg gjorde det. No! Men jeg tror det er ganske greit nå. Ja, det er det faktisk. Ok. Men jeg ville fortsatt, ja, vi... Dragen er ganske tøff. Nå skal jeg ta en titt for å se hvordan det ligger nei, an her. Nei, det skulle bli så vanskelig å drepe han, men det er det at han er flink til å drepe oss. Ok, dragen ødelegger området, faktisk. Ja, han sprenger opp alt, men bør egentlig bare ta han. Ai, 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 ok. Tek den obsidien nå? Nei, obsidien nei. Overlever, men... Men det er ikke så mye obsidien igjen. Wow. Men kommer vi oss inn? Ja, ja vi kommer oss inn, men vær veldig rask med å løpe bortover, og det er bare en bredde på... What? Safety rails, please. Ja, det hadde vært fint å ha, men... Jeg vet ikke hvor mye det hjelper. Ok, har jeg sverdet klart da, i alle fall. Og jeg er så nervøs jeg nå at det er det en gang. Jeg er ikke sikker på om det her kommer til å gå så bra. Det er det hardcore, så er det. Det finner vi ut. Skal vi gjøre et forsøk? Ja. Åh, Gud. Potions først. Potions. Og strength for swiftness, det er sikkert en god idé. Åh, hjelpes. Dere to går inn først, og så kommer jeg jo inn etterpå å plukke opp tingene. Ok, men swiftness er jo ikke noe kult. Ja, det kan være litt utfordrende det, faktisk. Så... Åh, nei, nå gikk jo alle inn samtidig. Spring, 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 spring! Sikker? Åh, hjelp. Au. Hvor er endre dragen den? Et eller annet sted. Han er her bak meg. Wow! Wow, ok. Dette gjorde vondt. Nå har jeg fått en eller annen stygg potion-effekt som heter oi. Blindness. Ja, så alt blir mørkt. Ai, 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 ai. Jeg tar pelene. Nei, jeg begynte også. Ja. Jeg har ikke noe støff lenger, tydeligvis. Jeg vet ikke helt om jeg treffer noe som helst. Au! Nei, du... Jo, jeg treffer en totempel. Oh, nei! Oh, lord! Jeg dog! Void! Nei! Nei! Oi, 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 oi! Valka left the game. Uh-oh. Internal server error. Det virker som... No!
Au, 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 au. Men det flere pilarer igjen? Der det en pilar, ja. Det en megastor en I midten. Ja, hvordan fungerer den? Nei, nei, nei. Den fungerer I hvert fall. Obsidien vattner. Ja. Ja, når du tenker... Vi har ting her som... Åh, oh, for I helsike da! Nope, nope, nope. Nope. Åh, oh, du der oppe? Whoops. Creeper? Vi har et problem. Kan noen komme og redde meg? Hvor du her? Jeg støkk inn I en blokk. Hvor du her da? Oppå kaffe. Åh, sa Dragen tar mye juling. Ja, og jeg redd for at den kommer til å ta siste delen av kartet, liksom, og bare ødelegge hele... Wow, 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 wow. Oh, lordy lord. God, hva var slain by Enderman? Har vi tatt alle pilarene? Nei, det en som mangler, men Hvor det da? Vent da. Hvor du, Einar? Jeg på midten. Der I midten. Ja, den, det den I midten? Bak deg. Oi, nei! Nei, tatt den! Flott! Den. Det flere igjen da? Jeg vet ikke. Jeg tør ikke å stå I ro, ser du. Nei, jeg har mine tvil jeg også om... Å, fytti rakkeren! Oi, helst! Oi! Hva skjer? Wow, wow, wow! Angry Enderman! Jeg tror alle går til angre på oss nå. No. De blir heller ikke skremt vekk av... Oi, der broen, Sande. Oi! Nei. Hva skjer? Jeg tror ikke vi kan spåne inn igjen. Enderdragen... Og så unnskyld meg, hvor dere hen? Med døde. Men jeg tror hun... Ja, hun ødelagt. Brua ødelagt? Ja. Den var laget av obsidien. Ja, shit. Obsidien visste ikke. Dragen litt sur på meg. Han driver og slepp obsidien ned nå? Ja. Harpy? Oh god! Vodka walked in fire. Harpy? Cool. Jeg ikke så veldig glad I den dragen her. Nei, ikke jeg heller. Oi, shit! Au! Jeg vet ikke hvor dragen I gang. Vår plattform. Per, hvordan går det, gutta? Skal jeg finne litt obsidian og legge I... Ja, problemet at han bare skyter I stykker... Nei, men I endertesten. Ja, men det hjelper ikke, for han skyter bare I stykker obsidian. Ja, da må vi bare drepe dragen, da. hvor oh, nei, er dragen? Nei, explosive bits. Oh, god! Au, what? Her bets på pokker. Ja, jeg ser det. Harpy, dette her var jo ikke gøy. jeg synes det litt gøy. Her jo masse. Hvor dragen? Hva det som Der. Nå høres ut som at dere angry. Oi, hell! Sike! Jeg blind. Jeg driver og prøver å ta litt ender ting som jeg... Så nå jeg broet opp igjen. Wow, det et digert krater. Wow! Jeg vet ikke hvor andre dragen jeg vet ikke hvor andre dragen jeg tør ikke se bak meg, for jeg tror den bak meg. Jeg klarte å skyte på andre dragen en gang! Nei, dette her litt sånn, hva skal man fokusere på her? Men jeg tror det ikke... Jeg skulle gjerne ha funnet de tingene mine, men alle platesene mine tydeligvis ødelagt. Au! Men! Ok, men nå kan jeg skifte piler da, kanskje. Jeg jo ikke strengt lenger. Oi!
nei, ikke ta meg. Det ikke aktuelt. Det er ikke aktuelt. Og kan dere gå vekk da? Hvorfor slår du ned i dragen, og hva er det som skjer da? Jeg tror det er da alle endermen kommer etter oss. Ja, men... Det er en sånn angry enderman. Han tar jo ikke skade heller da. Jo, han har bitt litt skade. Ja, men hver gang jeg skyter på nå, så... Nei, jeg har treffet den mange ganger. Jeg tror jeg tek en... Hvor er den jeg ser etter pilene mine, ja? Jeg tek norskeplet mitt, det. Det har jeg tatt for lenge siden. Åh, for i pokker var de teite endermats. Ja. Og vekk. Det er jo alt på en gang. Åh! Faen! Nå, det må være en pilar til. Ja, nå er den fullt helbreda igjen. Hvor er neste pilar? Oi, oi! Det ser ut som disse nameplates når du dør. De spåner i bånden av mappet. Ja. Iblant. Åh, for pokker dør, kommer vi vekk. Åh, her er jo alt mulig rart. Hvorfor? Det må være noe vi må fjerne her som ikke er borte enda. Er det enda menn etter meg? Jeg vet ikke. Jo, det er det. Åh! Hei, Valka! Harpy? Har du en idé på hva vi har glemt? Nei. Oi, hva hender der? Wow. Ok, dette er ikke et bra sted å være. Nei, jeg vet faktisk ikke det. Oi! Wow. Ok. This is not a nice place to be. Hva er det som angriper meg da? Endermans? Helt sikkert. Jeg prøver å lage en... Jeg har laget meg en dam. En dam, ja. Det kommer en god idé. Jeg hater endermans. Jeg skulle hatt flere potions, kjenner jeg. Hva er det du trenger, Einar? Let's go. Hva er det du trenger? Nå er jeg tom for alt bortsett fra. Jeg har to charges igjen av Vial of Mending. Ok. Men utfordringen er å ha nok konsentrasjon til å faktisk... Oi! Få gjort noe med det. Han ødela vannhullet mitt. Ok. Jeg vet ikke hvor jeg er hen. Nei! Falt utenfor? Ja. Nei! Ja. Er jeg last man standing? Nei, jeg er ego, men jeg har jo ingenting, altså. Ja, altså, jeg mener last man standing som den eneste som har gear. Ok. Faen! Kommer du for nærme endermennene, så tar du jo helt av i tillegg. Ja. Jeg har noen sinte endermenn rundt meg nå. Oi, du får jo ganske mye også. Alt my gear. All my gear. Nå er jeg fint. Det er jo full i bakken. Ja. Ja, han driver altså å ødelegge øyet. Ja. Oi, shit! Bare min tur nå til å dø.
Jeg holdt jo ut ganske lenge da. Au. Au. Au, au, au. Jeg liker det at de end er fylt av sånne markers på hvor jeg er dødd. Det er veldig farlig. Au, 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 au. Jeg trenger kanskje et sverd. Kanskje. Fuck! Hvor er du? Han var der jeg dør. I fell out of the world, for pokker. Hvordan sletter jeg sånne ting? Au, pokker. Remove. Oi, takk skal du ha, Endre Dragen. Nå er bro ødelagt, by the way. nei! Boots of the Traveler! Ja, det er... Å nei! Wow! Der er du! Ok. Dette går jo ikke bra. Nei, dette kommer til å ende med at vi alle dør igjen. Hvor er buen min? Jeg lager jo en bue. Kan noen ta med en bue til meg? Jeg har jo ingen bue. Jeg har heller ingen bue. Jeg lager meg en bue. Der er masse string og masse pinner i... Ok, gå opp igjen. Nå må vi bare finne en vett under nameplate. Er det noe som er en ekstra bue? Hjelp! Inni! Jeg har en ekstra båge. Hvor er du hen? Åh, shit. Vi er de två stora pelarna som fortfarande står. Hjelp! Ok, jeg ser deg. Nei! Det hørtes ikke helt bra ut. Nei! Nei! What the? Dette her går jo aldri bra. Jo da, dette her skal gå bra. Nå er dragen med full helse igjen. Jeg er så sint fordi dette er datt ut. Ja, nå kan du lage 10 nye episoder med å lage alt nytt. Takk skal du ha for den. Shit. Faen. Kan noen ta med en bue til meg? Yes. Jeg står i vannhullet mitt, jeg. Oh, god! Det er det ikke. Jeg føler liksom at jeg får ikke gjort det. Enda dagen er fullt sin. Ja, jep. Men er det en pilar vi mister, da? Jeg er usikker. Det er et eller annet med hver gang det begynner å tordne, så virker det som man får helse tilbake. Og den er jo all over the place, da. Det er umulig å bevege seg rundt her, så... Hei! Der. Han er jo kjapt i tillegg. Jep. Veldig kjapt. Lager du en bue til meg? Nei. Ja, det var det. Nei. Hm? Jeg skyter på dragen nå, men... Takk skal du ha, Harpy. Au! Men jeg ser jo ikke dragen engang ennå. Sånn, jeg kan du ta, sånn, det er bare en flagg av bussen bak meg. Hjelp, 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 hjelp! Ja, men jeg vet ikke hvor du er her! Bak deg, bak deg! Oh god! Det er så mye lyd da, at jeg blir helt sprø. Hvor er du? Din jævel. Og en som gjorde det så bra i starten og kunne liksom holdt på... Oh, hjelp! Åh, jeg savner å rune i protection og greier. Åh! Noen har dødd her, ser jeg. Dødd her, her er jo det. Jeg har dødd 20 plasser. Nå er det snart ikke trygt å være noe sted, for det er hull i bakken overalt. Thank you. Oi! Jeg liker sånn burnt to crisp.
Jeg tror vi egentlig skal ha sånn 20 stykker til å gjøre dette. Jeg vet ikke om det hadde hjulpet en gang, jeg. Jo, alle med sånn power 4 og så bare bang, bang, bang. Hvor er dragen? Han var borte med broen vår. Åh, der den nameplate. Kanskje upgradeplate. Men hvordan kommer vi dette? Jesus! Jeg klarer jo ikke å skyte på den. Jeg har fått inn noen skudd, men han helbredes jo hver gang, så... Au, ja, nå torner det igjen, så da... Og da blir det så... Det er i hvert fall da de flaggermusene som begynner å dukke opp. Jeg må liksom prøve å komme meg til overflata igjen, jeg. Men hjelp, da har nok obsidian. Eller bare bryter han sammen det også? Han bryter sammen obsidian og alt. Ok, så må du lage flaggermus fra obsidian, by the way. Au! Nå er jeg blind. I'm blinded. Mhm. Og ikke våg deg! Nei! Jeg må si moden lever opp til navnet sitt i hvert fall. Nei, ei, nei, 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 hvorfor sier du navnet mitt? Fordi at du står ved siden av meg, og det er masse bats som drep meg. Åh, sorry. Og jeg har ingen health potions igjen, fordi at alle sammen døde. Teite indre drage. Gå vekk. Og da ler dere. Ja, dette var veldig morsomt. Nei. Dette er den kuleste kampen jeg har hatt på lenge. Jeg tror ikke vi kommer til å vinne den heller, det er problemet. Jo, jo, men altså hvis at vi nå sliter, vi bare prøver å fortsette. Og så hvis vi sliter for mye, så stikker vi tilbake igjen og tek diamantene mine og enchanter litt nytt gear, og så... Au. Samler mana i en VG. Ja, jeg er ikke sikker på om vi noensinne kommer til å klare den kampen her, ja. Vi skal ikke samle mana i en VG. Men vi kan klare den, men jeg tror vi må være flere. Problemet er det at jo lenger vi er her, jo mer mindre øy blir det. Herregud, det er litt igjen. Fader. Og nå er broet lagt opp. Selvfølgelig gjør den det. Oi! Jeg scout jo på den jo. Dirt, det holder lenge. Og netherrack. Altså bad. Ja, det er bad, så var egentlig det mest spiser med. Ok, nå kan det faktisk gjøre at jeg dør snart. Nei, nei. Kan vi lage oss et hus her, nei? Av hva? Vi har ikke bedrock. Obsidian. Han ødelegger obsidian nå, så... Ja. Her er bat som bare er låst. Jeg ser den ikke engang, jeg så... Jeg lurer på om at ting er bare helt... Nå låner seg veldig ned, da. Sa du det litt for tidlig, Einar? Ja. Å, hjelp. Whoops. Hei. Jeg treffer jo kjendedragen en gang. Okay. Et hjerte... nei. Einar, ja. Hvorfor dør du? Nei, nå er jeg tilbake ved full helse, men jeg har ikke flere health potions, så jeg var nede på 4 hjerter igjen. Der kommer den. Men altså, hva for pokker da, jævla bats? De tåler ikke så mye da. Nei, men de frustrerer jo livet av meg. Sword of the Zephyr var veldig nyttig på de flaggermusene i hvert fall. Oh. Nei, I'm dead. Okay.
Folkens? Ja, nå dør jeg også. Ok, det en gravstøtte der nå. Med mye verdifullt gear. Ok, jeg leser litt igjen i Ender Compendium nu. Ja. When enough of the Ender Crystals are destroyed, the dragon begins the angry stage. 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 The angry stage.